hva som betyr mye for meg nå. Familien min. En lang prat med venninne på FaceTime. Det betyr mye for meg nå at jeg har fått mer tid til opplevelser i lag med ungene mine. Akkurat nå så betyr skogen ekstra mye for meg. I disse dager så tenker jeg at vi mennesker på vårt beste er som hundene. Lekende og nysgjerrige og tillitsfulle. Og det kommer godt med når dagene våre er sånn som de er. Det som betyr mye for meg nå, det er en god kopp kaffe og lakris, altså hverdagskos. Jeg er en av de som alltid sier at vi har ikke nok timer i døgnet. Så tiden som jeg kjører for mange nå er noe som betyr veldig mye for meg. Finne vårtegn, utforske nærskogen, og ikke minst kaste stein i bekken. Det som betyr mye for meg nå er at vi alle holder oss friske, og at vi finner gode øyeblikk i hverdagen. For eksempel ute i naturen. Det som betyr mye for meg nå, det er å se at samfunnet evner å vise solidaritet. Det som betyr mye for meg nå er at vi kan være hjemme sammen, familien, og ha det fint sammen. At familien min har det bra. At jeg kan treffe folk på internett. Og bestevenninna mi med en kopp kaffe ute i hagen. For at jeg får besøk på hjemmekontoret mitt, alvorlig.